Hei og velkommen til Brannduellen, der vi skal finne ut hvilken Brannspiller som har mest peiling på Bergen. Det er enkelt, vi har en quiz. Førstemann til 3 poeng. Vinneren får en pokal, og taperen må hente opp pokalen av denne boksen. Med forskjellige ting. Ja, men velkommen til Brannduellen, Henrik Kjelsrud Johansen og Kristoffer Ramos, barmen. Jeg har aldri visst at du heter Ramos. Ja, det gjør jeg. Men du er jo bergenser, så lykke til, Henrik. Jo, takk for det. Vi får se om du klarer dette. Det er en fordel å begynne. Det er førstemann til 3, og vi starter bare med en gang. Hva betyr det når barmen sier «se på de dagene»? Se på de puppene. Det har du fått med deg. Ja, da, men det. Og barmen, på dette bildet her, så sitter Henrik, hvilket fjell er det han har i bakgrunnen her på det Instagram-bildet? Ja, det er godt gjort. Godt jobba. Ja, det er det faktisk. Det her er løstakken. Det er løstakken. På dette kline bildet fra barmen sin Instagram, så står han foran den berømte bryggen. Ja. Hvor mange gamle trehus er det i den kjente rekken? Her skal du få alternativ. Ja, ja, du skal ikke klare dette på hukommelse. 13, 14 eller 17? 17. Oi, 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 oi. Han imponerer. Det imponerer. Det kan bli verre enn vi trodde på forhånd. Barmen, nevn minst 5 av de 7 fjell. Vi har Sandviksfjellet. Vi har Ulriken, vi har Damsgårdsfjellet, vi har Lydahorn, vi har Løstakken. Det er 5. Klarer du de to siste? Ja, Fløyfjellet og Rundemann. Du er imponerende, må jeg si. Henrik, hva mener Kristoffer hvis han sier at Ruben må belite seg? Ja, det har jeg spurt folk om 100 ganger. Stole på. Ikke helt det, altså. Det er et veldig velkjent bæringsfunktiv. Ja, jeg har hørt 100 ganger. Spesielt av barn og kanskje barmenn på trening. Men hvis du taper i noe, og du er ikke enig, så må du belite det. Du må gi det. Barmenn, hva er det fulle og hele navnet til denne kjente bergenseren? Det er Kyrre Gørveldal. Oi, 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 oi. Men gratulerer, barmenn. Takk for det. Det var han. Ærlig kom. Henrik, siden du tapte Bergensquizen mot en som er født og oppvokst i Bergen, så må du rett og slett hente pokalen. Altså. Jeg knår deg, tenkte jeg. Skal jeg jo. Forsiktig. Hallo, Ole, nå. Det reger seg jo! Kanin her, noe greier der. Jeg har aldri hatt kanin, men grunnen til at jeg låter være å ha det. Forsiktig, sånn. Ja, nå er det. Nå vil jeg bare gønne på, for nå er han litt borte i hjørnet der. Hvem er han? Det kan være hun. Ja, det kan være hun. Det er jo ingenting opp der. Jeg kan ikke skade jo den, stakkars. Er det der? Der tar du på den til. Ja, det var pokalen. Åh, der er det. Uskrevet. Uskrevet.